Sånn og sånn, og hjertelig velkommen til en helt ny serie her på kanalen min. Jeg tror kanskje at introen min her nå kanskje ble litt for livlig og lys, fordi det er jo en Halloween-serie. Så jeg bare tar den på nytt. Velkommen til en helt ny serie her på kanalen min. Nei, du vet hva, jeg vet ikke helt hva jeg driver med, men den... Åh, herregud, den der maska jeg klør så sykt, så jeg er nødt til å ta den av. Åh, Gud. Den har filt på innsida, så den... den stikker, og den klør, og... jeg er bare nødt til å gå og vaske ansiktet mitt. Og så begynner vi serien her! Alright. Åh, Gud. Jeg prøver en gang til. Da... Skal vi begynne den serien her? Jeg beklager at introen her ble litt sånn puff og alt veldig rar. Og ja, jeg beklager for det. Og jeg vet ikke helt hva som gikk av meg der. Det, don't judge me, rett og slett. Men uansett, jeg håper dere er spent på den serien her. Jeg har planlagt den en liten stund nå, så jeg har egentlig bare gått og gledet meg til oktober skal starte, sånn at det var litt mer passende å starte med den. Jeg kommer til å legge ut minimum to i uka, frem til Halloween. Det kan være natten. Vare litt lenger enn Halloween nå, men vi får se det an, men i alle fall da, to episoder i uka. Så det jeg egentlig tenkte var at, fordi hun bodde egentlig i huset her, og jeg tenkte egentlig at hun kunne få lov til å tjene seg opp til å kjøpe det huset her som jeg har bygd, men så fant jeg ut at, vet du hva, jeg har ikke god nok tid til å begynne med det. Så... Det som er planen her, er at Catherine Sena, hun skal bli en vampyr, og hun skal bli på en måte den største vampyren da, i hele Sims-universet her. Så hvis vi da går ned her, skal jeg bare slå om veggene, så er det da, det er veldig sånn gotisk stil inne her, det er også en sånn, liten sånn, for vampyrer til å sove her, men inntil hun da blir... Hun er jo menneske nå, hun er ikke vampyr enda, så skal hun da sove inne her. Det her er da første etasje, nothing special here egentlig, men som dere ser her, så er det en liten trapp ned. Så nede her, så er det sånn lite sånn fange... sånn dungeon på en måte. Så nede her da, så skal vi da, jeg har glemt å sette inn senger her, ser jeg faktisk nå. Så det må vi få inn, vi har ikke så veldig mye penger, men får vi inn noe som helst egentlig. Altså, ærlig talt, også den serien her, det handler ikke om grinding eller noe ting, så vi kan ta en modulod her, det er helt i orden. Men... senger, fordi det her er jo fangehull, ikke sant, så vi bryr oss ikke så særlig om hvordan det ser ut. Har vi noen sånne der skikkelig sånne der dårlige senger, eller skal vi se, gå inn på komfort og seng. Det er jo den her da, den campingsenga. Ja, vi setter inn den. It's okay. Setter inn den der, og så setter vi inn den der, og så setter vi inn den der. Og så setter vi inn en her. Og så trenger de et toalett. Da går vi på BVS, og så går vi da på en som ser ut som... Jeg mente du skulle... Nei, jeg får ikke tatt inn den, for det var egentlig den jeg tenkte på. Men det går jo ikke da. Men da bare setter vi inn den billige greia her. Da setter vi inn den i alle her nå. Skal vi se, der og der og der og der. Egentlig så burde de kanskje hatt et lite kjuleskap her også. Hvordan skal jeg gjøre det igjen? Nei, vet du hva? Det er et fangehull, så de skal ikke ha noen luksus her også. Så da er det egentlig bare å sette i gang her. Klokka er jo 8 om morgenen, så det blir jo litt sånn kjedelig i starten.
Jeg har forresten også kjøpt skrekkestasjpakka I den her, så det både brukt vampyrpakka og skrekkestasj I den her. Og så, ja, det vel egentlig ikke noe mer nå enn å vente på at egentlig ting skal skje her. Så jeg tror egentlig jeg bare tar og klipper det til... Så det kommer noen semi forbi, for det, klokka halv ni om morgenen. Det ikke realistisk at det kommer noen vampyrer på døra mi enda. Så, ja. Jeg klipper, og så kommer jeg snart. Oh, det vampyr på døra mi. Gå og hunds på Caleb. Vennlig introduksjon. Gå og slutt å drive på PC-en. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Det samba. Supert. Ah, stoba. Kan vi invitere han inn? Let me go. Then fuck. Then I got the name. This will bring her. Oh, come on. Gobi? Girl Pando? Yes. Samzo. Challenge. For nærm skal du ikke gjøre. Woga. Invitere han inn? Det så vanskelig? Ja da. Yep, yep, yep. Zagu, zagu. Oh, Diskuter forandringer I nabolaget, og spør om dagen. Vi må på en måte bare bli litt kjent med han, sånn at han kan gjøre oss til en vampyr. Takk for oppmøte. Snakk om eiendomspriser. Ektefell kompliment. Fikk hun karismaferdigheter? Be om å gjøre til vampyr. Ok, jeg må huske å ta, for jeg har blitt egentlig veldig dårlig på I det siste, huske å ta thumbnails. Så, hva var det der? Så har vi litt I forskjellige vinkler her. Hva slags blikk det der? Feil vei. Ja, ja. Hva? Hva beach? Men hva? Gosh. Jibs. Jibs. Simmer. Jibb! Sånn, skal vi se her. Da tar det noen dager før hun blir vampyr. Jeg vet ikke helt hvor lenge det tar, for jeg har ikke spilt så veldig mye med vampyrer. Det egentlig litt av det som motivasjonen til den serien her. Det var da å få spilt litt mer med vampyrene. Men skal vi se, dyp samtale. Prøv å bli venner her. Takk for oppmøte. Kladre. Diskuter interesser. Spør om jobb. Kladre. Vits om politikere. De venner nå? Det de. Beps Nikoi. Uttrykk beundring. Skiba vimpa. Gjør en etterlykning. Etterlykning. Diskutere interesser. Det snart det bare greier å spørre om vampyrhistorie. Fikk komedieferdigheter. Ja. Vi kan fortelle vitser på mikrofonen og alt det. Zilnoy. Del hemmelighet. Ta bilde sammen. Diskuter. Beklager, jeg har aldri sjekket tur. Prøv å søke med datumsyn på biblioteket. Ok. Det var sikkert det der vampyrhistoriene som jeg spurte etter. Dyp samtale. Klag over ungdom. Gjør det, nyser det.
Vi ble nettopp gode venner. Vi er, vi er heldige som har så fantastiske naboer. Hyggelig. Spør om dagen. Uttrykk beundring. Gratulerer, mitt barn. En eldgammel plassmann min merker at du nylig har blitt en av oss. Det tar noen dager på å bli vampyr, men ingen grunn til panikk. Natten venter på deg. Skjønner, det tar noen dager å bli vampyr. Så? Ok. Fin equipped. Aha, et nytt barn av natten. Som en av de eldre vampyrene er det min ære å ønske deg velkommen til familien. Den nye tørsten din etter plasma kan være litt uvant. Husk, det kan være ubehagelig å være tørst, men det tar ikke livet av deg. Her har du noen plasmapakker som skulle være nok til et par dager. Hold deg unna solen, så skulle dette gå bra. Så tørsten dreper meg ikke. For en lettelse. Kan du slutte å ringe meg? Ja, vi tar tørsten dreper meg ikke, for jeg trenger info om hva som skjer her. Oppdaget vampyrhemmeligheter. Katrine dykker dypere ned i informasjon om vampyrer. Det virker som om han har masse kunnskap hun kan finne hvis hun fortsetter å lete. Løs opp en vampyrbok. Katrine har oppdraget Von Flavius vampyrbonanza mens hun søkte etter informasjon om vampyrer. Nå kan hun kjøpe en encyklopedia Vampyrica del 1 med datamaskinen under vampyrhemmeligheter. Jeg burde egentlig stikke noe, takk for meg. Ja, bla bla bla. Whatever. Du driver og lager deg mat nå. Tar jo noen dager før... Tuller du med meg? Åh. Det hadde tatt seg ut hvis du hadde dødd sånn et kvarter uti at jeg hadde spilt inn denne serien her. Hun klarte jo å fikse det selv da, men... Spis middag, makaroni med ost. Hva? Jeg vet liksom ikke helt hva vi kan gjøre mens vi venter på å bli vampyr her, så... Da blir det egentlig bare å sitte og spise, og... Yeah. Usual. Katrine er ond. Onde simmer blir glade når andre simmer har det vondt, og de har mange måter å plage andre på. Den er grei. Vi trenger å gå på do. Da går vi og tisser som en mester. Så det vi kan gjøre her nå, det er at vi... Går igjen, og vampyrhemmeligheter. Let etter informasjon. Åh, jeg føler fortsatt at dere filtgreiene fra maska er det enda, men jeg har jo vasket ansiktet og sånn, men sikkert bare noen sånne håregreier som driver rart meg. Vi vil bli vampyr, og les denne, denne tingen. Fikk vi ikke den av Vlad, eller var det bare det at vi hadde låst den opp? Nei, det var det sikkert bare at vi hadde låst den opp, tipper jeg. Kjøpe et basseng skal vi ikke ha. Kan du da kjøpe den boka? Del 1. 75 simoleoner, det går fint. Og så leser vi den. Kister holder solen ute når det er lukket. Dette er informasjon Katrine kan bruke til noe nyttig. Oppdaget plasmapakker. Katrine har oppdaget at det finnes en alternativ metode vampyrer kan bruke til å stille tørsten. Nå kan man bestille plasmapakker med datamaskin. Greit. Jeg kommer ikke til å bruke de plasmapakkene, fordi vi er en unn. Vi er en unn. En ond vampyr, i hvert fall snart. Hun er jo ondskapsfull. Hun har trekkende selvsikker, lærende, ansvarsløs og ond. Så det her skal egentlig bli litt spennende. Jeg kjenner jeg gleder meg til den serien her, da. Oh, Flina Bully.
Katrina har lest at frosker er en nyttig kilde til materialer man kan bruke til å lage plasmapakker. Det greit. Da hun gått og lagt seg, så da tar jeg og klipper til hun våkner igjen. Da vi våkne. Da trenger litt mat. Det egentlig ikke så veldig mye som skjer før, før hun da blir vampyr. De første dagene litt kjedelige. Men vi kommer oss igjennom. Første episoden blir litt sånn døll på grunn av det. Men vi kan i hvert fall begynne å lese sånn vampyrhemmeligheter mens vi venter. Der hun følger med det. Så neste som skjer her da, at du går og tar en dusj, og så må du gå på do. Bruke den. Og så den la inn her. Så vi leser den en gang til. Katrine leser at det mulig for vampyrer å bli kurert. Hun kan lese mer ved å fortsette å gjøre research. Oppdaget hvordan man lager plasmapakker. Mens Katrine leste om vampyrer, oppdaget hun hemmeligheten med å gjøre om fisk og frosker til herlige plasmapakker. Nå kan hun lage plasmapakker av fisker eller frosker. Katrine har lest at det finnes en spesiell drikk som kan hjelpe vampyrer med å gå ut solskinn en begrenset periode. Det er sikkert noen sånn Caleb har, fordi han har sett ganske mange ganger ute i sollys. Kanskje vi skal prøve å begynne å date Caleb? Det liksom bare to vampyrer, nei det tre i den byen her. Det det Caleb, Lilith og Vlad. Så det liksom ikke så mange vi kan få som venner her. Det pleier jo å gå en god del ute her. Men vi må nesten vente med det til vi har blitt vampyr før vi kan begynne å stenge inne folk. Fordi hvis jeg gjør det nå, så kommer de til å dø av sult. Jeg skjønner at det å spise menneskemat er helt forferdelig for henne, for hun sitter og sånn. Kvalm av mat som smaker forferdelig. Magen føles ikke helt god. Mistet appetitten. Det er ingenting som fyller denne tomme magen lenger. Jeg bare håper at du snart blir vampyr, for det her er egentlig litt slitsomt. Hvor har du gjort deg boka di nå? Hvor har hun seriøst gjort deg den boka? Hvor er den? What? Nei, jeg skjønner ikke hvor hun har gjort den boka. Har du ikke vært med det her? Nei. Nei, da aner jeg ikke helt hvor hun gjorde den boka. Jeg tror det litt for tidlig til at jeg kan prøve å kjøpe del 2 enda. Ja, det det. Thanks a lot. Har han kommet inn her, kanskje? Nei. Nei, men vi har så mye penger at vi får bare kjøpe den på nytt igjen da, uansett. Kjøp den. Nå må hun kaste opp, tydeligvis. Kaste opp, ja. Nei, den ligger der! Ja, men da selger vi den, og så går du og setter deg der, og så leker du, leser du neste bok. Les. Oppdaget hvitløksflette. Katrine har lest at man kan holde vampyrer på avstand ved å lage hvitløksfletter. Nå kan hun lage hvitløksfletter, hvitløkskranser og hvitløksglandere av hvitløk i utstyrslysten. Herregud, hva mye bruk av ordet hvitløk! Katrine har lest at det finnes en spesiell drikk som kan hjelpe vampyrer med å gå ut solen. Den fikk hun stå.
Du vet jo hva det er. Lås opp en ny vampyrbok. Katrine har lært alt hun kan av denne boken. Hvis hun vil fortsette med å gjøre research, kan hun bestille del 2. Det kan vi gjøre. Da tar vi og selger den. Må vi kaste jo på nytt? Nei, vi vil bare rengjøre den. Det er helt i orden det, fordi hun kastet opp igjen, så... Du gjør møkket, og du må rengjøre. Skal vi se, tar vi da vampyrhemmeligheter, og kjøp bok, del 2. Og 1. Da har vi funnet den boka, så tar vi og leser den. Jeg tenker at første episode, det blir da litt sånn, bare sitte og vente på at hun skal bli en vampyr, og at vi da begynner med vampyrtrening og alt sånn i neste episode. Dette avsnittet handler om at hvis man sprer nok hvitløk rundt huset, kan man forhindre at Simen som bor der blir bitt av vampyrer. Skal vi bare ta noen frokostblanding, for hun blir kvalm av alt uansett her. Og så fortsetter vi å lese. Hva du vil, vi skal ikke ha noen basseng. Få en fiende, det kan vi lett få til. Der er det kvalm. Du lurer sikkert på ny vampyr-energien. Det er den du bruker til å drive kreftene dine, som kan virke ganske magiske. Ikke bekymre deg om du slipper opp for energi. Du kan sove eller drive med mørk meditasjon for å fylle på vampyr-energien. Den forsvinner imidlertid i solen. Hvis du er i dagslyset og ikke har energi, brennes du til døde, så det gjelder å være forsiktig om dagen. Dagslys og manglende vampyr-energi er lik døde. Jeg fikk søte, ikke ring meg, men vi tar den, for jeg trenger fortsatt info fra deg. Caleb har lyst til å komme bort og henge, det er helt greit. Der er han. Kan vi invitere inn? Nå må hun snart kaste på om en time. Lenarg. Kan vi bli bestevenner? Avslør dyp hemmelighet. Til så frykt for vampyr, og så er det på vei til å bli vampyr. Åh, morsomt. Kan vi gå og se på skyer? Eller på stjerner da? Hvem er du? Magnus Nilsen. Ja. Kan vi da bli kjent med? Ta bilder sammen. Snakk om drømmer. Kan du gjøre noe? Hyll vampyrlivsstil. Han er matelskig. Intern vits. Nå vet vi jo egentlig alt om han, det gjør vi. Penavi Baima, Merkid. Er han sammen med Lilith? Det er egentlig jeg egentlig lurte litt på. Spør om Sigil. Fordi han bor vel sammen med Lilith, så jeg er egentlig ikke helt sikker om de er sammen, eller om de bare bor sammen. Farobi, Fazik, Fazub! Snakk om en dansfriser. Han er faktisk single. Så da bare bor de sammen. Kan du... Del hemmelighet. Åh! Nå er den på vei til å gå ut. Da blir vi snart vampyr. Kjør nå. Ikke helt ennå. Det må vi prøve å få en screen av.
Yes! Katarina har blitt en vampyr. Vampyrsimmer har en overveldende tørst etter andre simmers plasma. Hvordan ser jeg ut som vampyr? Jeg litt redd for at du kanskje ser litt dum ut. Kan du da gå og... Nei, jeg må bare vente litt. Ja, men kan du gå og bytte sim? Og så avslutter vi med det, og bare tar og fikser litt på Katrine i vampyrform. Skal vi se. Hun skal ikke ha på seg det der i hvert fall. Vi prøver å få brukt mest mulig fra... vi kan bruke de to vampyrpakkene, vampyrer og skrekkstasj. Nei, herregud. Vi kan bruke den. Nei, det ble litt mye. Vi tar den. Formelt kan vi ta den. Når kommer hun noen gang til å drive med å trene som vampyr, så det greier jeg ikke å drømme om. Den kan vi ta etterpå. Nei, vi tar den. Badetøy kommer jeg ikke til å bruke som vampyr. Men kan jeg gjøre noe med de her ansiktsdetaljene hennes? Det kan vi. Kan du bruke den? Den var ikke så ille. Nei, ikke den. Hun blir så bleik, men... Så vi tar den. Vampyrbryn. Oh god, what's this? Oh Jesus. Nei, vi dropper det. Vampyrøynhuler. Vi tar de, fordi hun er bare unge vampyr enda. Vi trenger ikke noen sånne detaljer helt enda heller. Jeg tenker det går greit med den, eller kanskje jeg skal droppe den, for hun er såpass ung vampyr enn det. Ja, jeg tror vi tar det sånn da. Og så var det det der klærne på det som ikke hadde noen sånn vampyrting. Det er bare greit å bare sånn på sikkerhets skyld. Vi bare tar noen random her. Vi tar den, så kan vi droppe de der shades'a. Tar vi den, og så er den grei, og så kan vi ta den for eksempel. Åh, gud, nei. Ja, men det ser greit ut. Sånn! Men da tar jeg og avslutter her, og så ses vi igjen snart med mer vampyrer. Ha det bra!